god morgen, ja. Oi, en til rundt bordet. Ja. Snekker den tilbake. Vi stimler på med folk, ja. Jeg tenkte jeg skulle ta oss og slipe ned dette bordet. Det var litt så mye hakk i det, fikk jeg beskjed om etter dere var her sist. Måtte importeren fra Norge. Måtte ta den over damen. Noe må gjøres. Nå skal dere ha meg en ordentlig god frokost og greier. Jeg er enig med at jeg skulle liksom finne det vanlige egg i havregryn, disse sånne sunne matvarer da. Nei, vi har jo ikke kjøpt det. Så det var ingenting i kjøleskapet. Jeg måtte finne noen der dritt som lå i fra sist. Ja, vi har jo ikke bil, så vi handlet med sekken og sånn. Ja, hva skal vi gjøre i dag egentlig? Trene i hvert fall. Kjøpte solkrem. Det er viktig. Nå er klokka fem i hvert fall. Femmer-gjengen. Jeg tror jeg. Ja, det blir ikke halv seks. Ja, snart. Åh, jeg tror jeg skal hente bilen da. Når er det vi åpner da? Klokka seks. Oi! Skal vi ta en Uber eller? Stikk og hente Camaroen? Ja. Blir du med eller Edvard? Ja, jeg kan bli med. Out in the dark. Er du spent, eller? Jeg er veldig spent på bilen, altså. Ja, der tror jeg han står. Du ser det en Ford Function her et sted. Ja, jeg tror det den. Er det en Ford? Ja, ja. Hallo. Hallo. Good morning. Der er bilen din der. Kjører uten at. Den var jævla kul, den. Ja, jævlig fett, Ross. Åh, du har slått litt barn du nå. Ja, jeg gleder meg, vet du. Der kommer den, ja. Sjekk her da. Egen dollarslomme. Oi, oi, oi. Slutten av uka så er det nok ikke mye dollar igjen der, tenker jeg. Ja, ta den på innerlomma du da. Ja. Bilen er ikke noe for meg. Jeg tror jeg bytter til G-Wagen. Det er vant eller hjemmevant, vet du. Får mer oversikt. Hva er første inntrykket? Gikk jo ikke noe bra, da. Jeg er dritskuffa. Sneila. Sneilebil, ikke sant? Hva er dette her for noe? SS, liksom. SS, det er bare nakkstøtten, da. Og så har vi på noe effektanlegg. Men se på, da. Ser jo greit ut, da. Hadde bare gått litt bedre. Jeg lurer på at det er noe galt et sted. Hello! Men han går ikke fremover da. Nei. Den er jo snegla. Kødder du? Nei, den er kjempetrekk. Nei. Men den gikk jo ikke fremover. Ja, men er det noe gære med den, eller er den bare trekk? Nei, det er jo 460 hester, så det... Åja, så den skal gå fremover. Ja. Det gikk jo som en rev da. Det skal være 460 hester da, men hvor er de hestene da? Ja, de er på beite! Det er på påskeferie, er det? Det er bare kaniner nå i den bilen. Kyllinger! De har gått på samme diet som deg, vet du, Terje. Ja, de har det. Nei, en fordel med det er at jeg kanskje beholder førerkortet. Ah, kan ikke jeg få en Rebel da? Det vil jeg kjøpe noe annet til da. Hva da? Tada! Åh, takk! Monster! Klemmer. Skal vi kjøpe noen kyllingunger vi har, så sprayer dem. Sprayer deg ikke i dem, så slipper dem ut på her. Pip, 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 pip! Bø, er du klar for å handle møbler? Ja. Ja, jeg er klar. Even? Ja. Er alle ute? Der går vi. Ok, ready to go. Nei, vi behøver! Hva er det for noe? Det kødder du! Starta bilen med nøkken! Filmer du det, eller? Ja. Det var nesten litt bilde. Ja, det må vi ha med. Fy, er det det da? Er det det da?
Bilen virker jo ikke i dag, da. Ja, hva er hyggelig nå, eller? Jeg har blitt lurt, da. Se på det her, da. Jeg føler vi traff blink her, da. Finner dere frem, eller jenter? Hæ? Finner dere frem? Ja, jeg er ikke det. Ivrig, vet du. Veldig fart og bygg på SAS. Ja, jeg er ikke interessert. Kjøpte du noe bil? Nei, vi bare titter. Ja. Jeg tenkte kanskje vi skulle ta en tur på Target og bare se hva de har der. Fordi der er det jo billig, og så er det jo kanskje mye fint. Terje, jeg ser her nå. Det er lurt i Lund, da. Ja. Følger dere etter oss, eller er det for trekt? Vi prøver å kjøre så sakte vi kan. Ha det! Edvard har kjøpt seg teppe. Ja. Det er så kaldt på gulvene våre, vet du. Spørsmålet er om vi får den i bilen. Dagens lille spørsmål. Ja, se, det var stort, ja. Hva kostet? Men jeg tror vi må ta den. Det går kjempebra, det der, da. Så det gikk helt fint. Ja. Nei, ingen problem, vet du. Perfekt. Du kunne kjøpt mer. Det kunne jeg ha to. Det er sikkert shoppen her. Kjør dere etter oss? Ja. Ja. Pose. Posebukser. Skal vi egentlig kjøpe shorts? Ja, vi skal kleppe av disse buksene. Nei, jo, skal vi ha shorts? Even, hvor er dine poser? Jeg har en matpose med tomme med søppel. Ja, ja. Takk, er det meldt bra å være i morgen, eller? Yes, skjøpig, men det er så... Nå blir stranda i morgen, ass. Det er noe, Terje. Kan du starte med nøkkelen? Det verste, jeg ser. Alle er med. Bortsett fra Camaroen, da. Den er skrota. Det var godt å komme her nå, ass. Der! Bare dumt. Ikke sant det er... Vi kan jo ikke ha det helt til kanten, for da kommer nei, det fram. Nei, da kommer det hvis du går sånn, da. Ja. Inn. Ja, midt på den der, da. Skal det bli rar stirp på teppen, eller? Ja, så prøv å følge, liksom. Tenk om du har røyket her tillegg, da. Fy faen, vi ser helt teit ut, sikkert. Skal det her på TV? Pass på med kniven, da. Ble helt rød i bæren. Ja, vi lærte noe liten at det alltid skal gå med kniven sånn. Ja. Så ikke skal ramle på. Men vi er jo ikke ferdige, men vi må hoppe på innsida der da. Fem stykker med jetlag skal prøve å fikse et teppe. Fem små kinesere. Hvordan fikse teppe? Nei, men her kan vi kutte av litt, liksom, tenkte jeg. Den kommer jo der. Sånn. Ja, sånn da. Men bare sånn at han vet hvordan han skal skjære først, liksom. Og så skjærer vi der etterpå, på grunnen. Jo. Hvis du trenger... Lappeteppet? Er det dette som er lappeteppet? Men lappeteppet, du må løfte opp, for nå ble det en sånn krøllet under. Vi skal ikke ha noen krøller. Opplegget. Du, nå sitter du bare der og filmer, da. Nei. Jeg har frett nå, altså. Bare rydde vekk det her, så ikke det. Du, det blir krøllet under, da. Men teppet ikke er noe greit på. Bare sånn, ja, pass. Ikke ta i sommer, da. Litt av hardt på slutten. Men dette teppet her må en gang i uka, for det skal støvsukes under teppet. Så ikke ha dritt som ligger under her. Ja, tenk deg at hun står der og så blir det sånn skrukket og gjennom. Ja, har du det i gang igjen. Man må løfte og fôr og styre. Kan vi ta den siste biten bakfra, da? Nei, vi tar den her kort siden. Ja. Nå synes jeg det er usymmetrisk, for nå følger ikke teppet parketten, da. Jeg har blomster her, hvis du vil gjøre noe annet. Ja, men se her da, det følger ikke parketten. Ja, men det er ingen som ser det, men. Jeg ser det, jeg har sett det nå. Det følger ikke parkettstripa. Det går. Nå fikk jeg vondt i magen. Ja, så vi driter den siste biten, eller? Nei, den flir
må justere det. Nei, er det morsom, eller? Ja, men det er jo ikke riktig. Ja, nå ble du lei av hele teppet, man. Ok, jeg vet. Kutt ut, dere. Ta drit i det der, altså. Heller hjelp til å kanskje. Ja, jeg kommer ikke inn. Inn deg. Men det kan vi skjære av, vel? Lever det enda, egentlig? Ja. Dette er noen luftplanter uten stilk, som er levende. Den vokser i lufta. Det er ganske fascinerende. Så skal de drikke. De skal vannes på huet med. Sånn, drikker de vann. En gang hver andre uke selv. Egentlig er det en gang i uka, men den så litt tørst ut, faktisk. Nå har vi ikke vært der på en stund, så. Der, vet du, kan de kose seg. Ja. Ja. Skal vi si god natt da? Ja, det synes jeg. Nå har vi jobbet hardt her, altså. Det bor jo bare tom. Det har vært ganske festlig, da. Ja. Nei! Det er en liten bit til! Ja. Nå er vi ferdig. Oi, ja. Da er det bra jobba! Det er high five på alle. High five. High five! High five. High five! Ja da. Ja da. Det er smalt, altså! Kom igjen! Ok, da må jeg si god natt for i dag. Natt da! Fette for deg resten. Det er i morgen. Hei da!